I bakken bak oss her fikk Petter Northug testa beina sine igjen i dag. Han er jo skitester for lillebror Even, som skal gå sprinten her under NM. Og vi må si at skipensjonisten Northug så ganske skarp ut. Ser jo ganske kvass ut. Ja da, han er i trening, vet du, og sånt, så egentlig så er det spennende å se den på start i morgen. Så er det vel det at han har gjort den bestemmelsen som han har gjort, og vil vel ikke ha noe mer oppstyr om det, men det varierer selvfølgelig. Han er jo lagt opp som topprestaurant, men han er faktisk ganske aktiv. Da ut. Ut, ja. Så det blir nok hans deltakelse i NM, det, at han tester ski for Even. Har det vært snakk om i det hele tatt at han skulle gjøre et lite comeback? Nei, det var sånn, det var lekt jo litt med tankene en stund, men så hadde det vært sånn. Jeg tror han fant ut at han skulle ikke gjøre noe comeback. Hvor skulle han eventuelt gjort comeback? Sprint, stafett? Nei, hvis jeg skulle da, så tror jeg ville ha sett den på en sprint. Selvfølgelig på en stafettetappe også, men det var artig å sette den på en sprint del, for han, det er noe som vakner til når det er konkurranse del. Men jeg tror nok at han har nok tenkt gjennom dere, så det blir sånn som skitester at han deltar i NM i Meråker i år, ja.